Ja, jeg skal snakke om syn og synstap hos eldre. Det å se er evnen til å motta og registrere og bearbeide synsinntrykk. Man vet mye om hvordan hjernen tolker synsinntrykk, men likevel så pågår det fortsatt forskning for å oppdage flere nyvinninger. Synsprosessen i øyet derimot er velkjent. Med økende alder skjer det store forandringer med synet, akkurat som resten av kroppen. Noen normale aldersforandringer i øyet er for eksempel at linsen har vanskeligheter med å tilpasse seg ulike avstander. Skarpsynet og fargesynet reduseres. Vi får et redusert lys- og mørkeadaptasjonsproblem. Vi får økt lysbehov. Noen opplever lysømfintlighet. Og det blir en økt risiko for blending. Mange får behov for briller eller kontaktlinser. Ved å følge med på synet, ved å gå jevnlig til optiker eller øyelege, kan dette oppdages tidlig, og det kan korrigeres med briller, kontaktlinser eller andre hjelpemidler. Men noen årsaker til synstap gir et mer varig og alvorlig synsnedsettelse. Og de vanligste årsakene er grå stær, aldersrelatert makuladegenerasjon, eller AMD, senkomplikasjoner ved diabetes, grønn stær, eller glaukom, som vi kaller det, eller synsskader etter hjerneslag. Nå skal vi se litt mer på øyet og synsbanene, og hva som skal til for at vi skal kunne se og tolke det vi ser. Gjennom det følgende så vil jeg også vise hva som skjer med, eller hva som skjer i øyet med de vanligste øyesykdommene som jeg nettopp har sagt. Aller forrest har vi jo øyelokkene og øyevippene. De er med på å holde fremmedlegemer ute, og de beskytter øynene. Tårefilmen er en klar sammensatt væske på hornhinnen, og den smører, fukter og skyller øyet når vi blunker. Skal vi se. Litt øyeblikk. Noen øyesykdommer og tilstander kan føre til at tårevæskeproduksjonen reduseres. Og dette kan også skje ved økende alder, men det kan behandles. Øyet, som dere ser her, er omtrent så stort som en valnøtt og ligger godt beskyttet i øyehulen. Øyet er omsluttet av en senehinne, det hvite vi ser i øyet. Og senehinnen har 6 muskler festet til seg. Det er det som gjør at vi kan veksle blikket i alle retninger. For at vi skal kunne se detaljer, så må det være en klar bane fra det vi ser på. Vi sier at det er her ute. Det må være en klar bane gjennom hele øyet og helt bak til den gule flekk. Dette skal jeg komme nærmere inn på. Det første lyset møter er hornhinnen. Det er øyets vindu ut mot verden. Det er en klar, glassklar hinne. Det skjer aldersforandringer i hornhinnen, men som oftest så har det liten betydning for synet.
fremre kammer ligger her, mellom hornhinnen, og det jeg skal snakke om etterpå, regnbuehinnen og linsens forflate. Dette hulrommet er fylt med kammervæske, eller kammervann, og det er med på å opprettholde øyets form og øyets trykk. En av årsakene til øyesykdommen grønn stær, eller glaukom, er at trykket i øyet blir for høyt, og dermed kan det skade synsnerven og svekke synet. Dette er en alvorlig øyesykdom som kan behandles, så det er viktig at man kommer til behandling tidlig. Regnbuehinnen, som dere ser her i blått eller grønt, er det som gir farge til øyet. Og hver eneste person har en unik regnbuehinne. Den sentrale, runde åpningen som vi ser midt i øyet, kalles pupillen. Det kan også kalles for øyets blender. Når lite lys treffer øyet, så utvides pupillen for å slippe inn så mye lys som mulig. Når mye lys treffer, trekker pupillen seg sammen. Når vi blir eldre, så reduseres pupillens diameter, og dette gjør blant annet at eldre trenger mer lys for å se godt. Linsen ligger bak regnbuehinnen. Den kan sammenlignes med et autofokus i et kamera, fordi den kan variere tykkelsen etter hvilken avstand vi ser på. Øyets evne til å variere brytningen kaller vi for akkommodasjon. Briller og kontaktlinser må til hvis ikke linsen klarer oppgaven tilstrekkelig. Når man er eldre, så stivner linsen, og de fleste må bruke lesebriller for å se klart på nært hold. Denne tilstanden kalles for presbyopi, som kommer av det greske ordet gammel mann og øye, eller gammelmannssyn. Hos mange blir linsen uklar med årene, og den blir mer og mer melkehvit. Dette kalles grå stær, eller katarakt. Og dette er faktisk den hyppigste forekommende øyesykdommen hos eldre. Men linsen kan fjernes ved en nokså enkel operasjon og erstattes med en kunstig linse. Dette gjør at det ikke blir et varig synstap. Bak linsen og inni hele øyet ligger glasslegemet. Glasslegemet er en klar og gjennomsiktig væske, og den opprettholder øyets form. For at lyset skal nå frem til netthinnen og til den gule flekk, må glasslegemet være gjennomsiktig og klart. Hos eldre kan det oppstå endringer i glasslegemet. Det kan oppfattes, og da kan det bli ugjennomsiktig, med flekker og noen kaller det for fluer, som hindrer deler av lyset å nå frem til netthinnen. Netthinnen, her markert med det gule, dekker mesteparten av øyets indre. Den består av millioner av sanseceller, tapper og staver. Tappene er i hovedsak lokalisert i den gule flekk, eller makula. Det er der vi har det skarpeste synet vårt, og det er her vi også registrerer farger og detaljer. Disse cellene er veldig lyskrevende.
Den vanligste øyesykdommen blant eldre heter aldersrelatert makuladegenerasjon, forkortet AMD. Synscellene i makulaområdet svekkes gradvis slik at skarpsynet blir dårligere. Det kan bli vanskelig å lese, og det kan bli vanskelig kanskje å gjenkjenne ansikter. Sidesynet derimot er ofte ikke skadet, og det kan gjøre at man kan orientere seg i omgivelsene likevel. Stavene er i hovedsak lokalisert utenfor den gule flekk og er aktive ved svak belysning. Så det blir her og her. Det er disse cellene, stavene, som gir oss mørkesyn og sidesyn. De registrerer bevegelse og er viktige for orienteringen. Stavene har vansker med å oppfatte farger. Derfor sier vi at i mørket er alle katter grå. Det finnes ca. 130 millioner staver i hvert øye. Risiko for å utvikle øyekomplikasjoner ved diabetes, det øker med antallet man har hatt diabetes. Sykdommen kalles diabetes retinopati, og det vil si at det oppstår væskelekkasjer eller små blødninger i netthinnen. Det kan oppstå små blodpropper som forårsaker oksygenmangel. Når det ikke kommer til oksygen, så stimuleres det til dannelsen av nye blodkar som kan vokse inn i glasslegemet. Retinitis pigmentosa er en medfødt øyesykdom som viser seg ved begynnende nedsatt mørkesyn allerede i barne- og ungdomsalder. Utviklingen er gradvis og svært individuell. Synsfeltet blir innskrenket, men skarpsynet kan ofte beholdes langt opp i alder. Denne sykdommen kan være forbundet med nedsatt hørsel, og er da benevnt som et syndrom, Usher-syndrom. Det er den vanligste enkeltårsaken til alvorlig kombinert sansetap eller døvblindhet i voksen alder. Som jeg sa i sted, så skal lyset passere alle disse strukturene i øyet. Hornhinne, kammervann, linse, glasslegeme, for å nå frem til netthinnen. I netthinnen så omformes dette lyset til elektriske impulser, og alle samles og sendes videre til hjernen. Så her ser vi venstre øye og høyre øye, og hvordan alle disse elektriske impulsene samles. Noen krysser over, noen går samme vei, og så samles de her i synssenteret i hjernen. Her foregår en del av tolkingen av synet. Men i tillegg så er det mange andre steder i hjernen som tolker synet, eller tolker det vi ser. Det er derfor vi sier at vi ser med både øynene og hjernen. Synssystemet er komplekst, og ulike skader kan oppstå i synsbanene. Det kan være medfødte skader eller skader som har oppstått som følge av hodeskader, slag, svulst eller hjerneslag. Hjerneslag forekommer oftere ved økende alder. På denne figuren kan dere jo selv se hvordan en skade kan føre til nedsatt syn. Nå vil vi vise et par eksempler på hvordan skader i synet kan arte seg. Synsinntrykkene er individuelle og vil variere fra person til person. Også det som presenteres i denne simulatoren er i den forstand ikke sanne.
Formålet er å gi et inntrykk av hvordan personer med disse øyesykdommene opplever dagligdagse situasjoner. Nå skal vi først se på synssimulatoren og aldersrelatert makuladegenerasjon. Vi ser først på denne sykdommen i en sen fase i en mobilitetssituasjon. Her ser dere at ansikt og overkropp er borte, men omgivelsene kan man fremdeles se. I en litt tidligere fase av sykdommen kan det arte seg slik. Dere fester blikket på krysset. I en lesesituasjon, altså man skal se på detaljer, så kan det arte seg på denne måten. Akkurat det man ser på er borte. I en litt tidligere fase av denne sykdommen, så kan det fortone seg sånn. Jeg snakket tidligere om retinitis pigmentosa. Skal vi ta to eksempler derfra også? En sen fase av retinitis pigmentosa kan arte seg på denne måten. Det kan være som å se gjennom et sugerør. I en litt tidligere fase av denne sykdommen, så kan det arte seg slik. Hvis dere husker, så sa jeg at lesesynet kan beholdes, men det kan også oppstå andre komplikasjoner, for eksempel grå stær. Så her er det et eksempel på et kikkertsyn eller en retinitis pigmentosa som også har et litt uklart syn. Men i en tidligere fase av sykdommen så kan personen fremdeles lese. Hva kan så synstap føre til? Det er helt individuelt, og det er helt avhengig av personens synsnedsettelse, når personen fikk synsnedsettelsen, om det er andre funksjonsnedsettelser, helsetilstanden, den kognitive funksjonen. Ja, det er mange ting som spiller inn. Men vi kan likevel si at det kan føre til praktiske vansker i hverdagen. Det er vanskelig med å ta seg frem på egen hånd. Det kan bli utfordringer med lesing og skriving, som vi har sett. Man blir veldig lett avhengig av andre, og det kan også føre til sosial isolasjon.